Nå skal vi bli med på det som skulle være en romantisk jordomseiling, men som endte i et dypt engasjement for naturen og klimaendringer. På søndag så arrangeres årets TV-aksjon, som i år går til Verdens Naturfond, eller WWF, som vi også kjenner dem for, og deres arbeid med å bekjempe plast i havet. Og jeg har fått besøk i studio av Linn Charlotte Klund og Paul Lybbe. Velkommen. Tusen takk. Tusen takk. Dere la i 2013 ut på det som var ment å være en romantisk tur. Ta oss med ut på havet. Hva var det som møtte dere der? Ja, vi ble kjent med hverandre, og i det vi ble kjent med hverandre fant vi ut at vi skal ut på jordomseiling. Så det opprinnelige planen var at vi skulle få oss en liten seilbåt og seile den rundt jorda i løpet av typ 3 år. Det var liksom det planen var. Og det gjorde dere? Vi begynte på det, og nå har det gått 20 år, og vi er nesten halvveis. Bare halvveis, ja. Turen har vært i 7 år, Linn Charlotte. Ja. Men når dere kom ut på tur, hvordan så det ut på havene? Vi begynte jo å se ting som ikke var som det skulle, ganske kjapt da. Altså, vi kom over Atlanteren, og da så man jo, man merket klimaforandringene på kroppen, man så et hav av plast der det ikke skulle være plast. Det verste vi så var vel i Sør-Amerika, det var der det begynte, det var der vi fikk øya opp for det. Ja, vi var liksom midt i Andesfjellet og 50 kilometer til neste lille landsby, og alt som var hvit i ørkensand var liksom plastposer og plastbestikk og gamle t-skjorter og sånn, uansett hvor man var egentlig. Så kom det da en lastebil og bare begynte å skuffe ut et lass av plast rett ut i ørkenen, og så, ja, ferdig med den saken. Men hva gjorde det med dere å se sånne ting? Nei, det var vi dro ut med drøm om store eventyr og uberørt natur, og litt etter litt så skjønte vi at det er ikke så mye uberørt natur igjen, egentlig. Det er mye vakker natur igjen, men vi fant jo spor etter plast overalt, uansett hvor isolert vi var. Linn Charlotte avslørte at du egentlig bare ville seile båten og reise hjem, stemmer det her? Ja, jeg gikk jo meg jo etter vi var lenge i en øynasjon som het Vanuatu, som var virkelig så uberørt som det kan være. Vi var sånn urfolk som vi bodde iblant og aktiv vulkan, og så kom vi til Sørøst-Asia etter det, og da var det liksom mer plast enn koraller nesten i vannet, og da ble det svårt å miste liksom mening med hele turen. Men dere omtaler også Indonesia som et versting eksempel. Hvordan behandler de plastsøppel der? Hvordan det havner der? Nei, hvordan de behandler det? Nei, altså det er jo... Vi er litt uenige oss imellom da. Jeg er ikke så veldig glad i å kalle de for verstinger. De har utrolig mye plast og mye plastemballasje i hverdagen som fører til at de har utrolig mye plast i havet. Men det blusser også opp masse engasjement rundt bekjempelse av det samtidig. Så hva er det for verstinger? De har utrolig mange folk i det landet. Det er 250 millioner på 17 000 øyer. Så det er ikke lett å ikke ha mye plast i havet. Men ja, vi har nok sett det verste der. Det var det verste vi har sett. Det var det som var tanken bak. Mm. Men man har så lett å se ned på et land som Indonesia og sier at de er verst med plast, men gjør ikke det med vilje. Men med dere hjem, i deres båt så hadde dere, altså båten full av strandsøppel. Og nå er dere i Tromsø i forbindelse med TV-aksjonen. Dere er invitert som tidsvitner til et webinar som alle landets folkehøyskoler skal være med på. Og der bruker dere blant annet flip-flops for å fortelle om plastproblematikken. Hva er flip-flop-pedagogikken? Ja, vi hadde jo med, eller halvparten av bagasjen vår hjemme nå bestod av flip-flop i alle mulige farger og fasonger. For det på en måte er det vi har sett mest av når det gjelder plast på avveie, sugerør og flip-flop. Altså det har blitt liksom sånn symbolsk for oss. Og du har med deg en pose her også. Ja, vi tok med litt utvalgt hit til studio faktisk. Ja, jeg tror det er sånn typ 10% av det vi fant. Og det vi fant i løpet av en ettermiddag er jo en halv prosent av det som fantes liksom. Så det, ja, flip-flops er noe fint å ta på, som man kan forholde seg til. Og med det her så ser du jo også at det er en del av dem som begynner å gå i oppløsning, da, at det begynner å bli tydelig mikroplastikk, så vi har brukt dem på noen sånn skoleprosjekter og sånn. Ja, 4 folkehøyskoler i Troms og Finnmark får fysisk besøk av dere. Dere har vært på 2 av dem allerede. Hvilke reaksjoner får dere fra studentene der når dere forteller om det dere har opplevd? Nei, utrolig positivt. Vi kommer ikke bare med pekefinger og skal fortelle om miljøet. Vi forteller jo først og fremst om eventyr ute på havet. Og så prøver vi å formidle det vi har opplevd, at vi stort sett er på eventyr, men det får seg en dempe gang på gang. Men folk skal jo være med på eventyr og sitte der med bakoversveis og
det, de spørsmålene vi får etterpå er jo hvordan orker det, og hvordan klarte det, og dette er så kult og sånn. Det er det jeg går mest ut på, men så kommer det en demper innimellom, sånn bilder av masse plast, eller om vi var i Nordvestpassasjen i Ishavet, val og isbjørn, og så kommer det plast igjen. Men dere har sagt at dere var blåøyd før dere dro. Hvor blåøyd mener dere at vi er andre som ikke får sett det her med egne øyne? Nei, det er jo ting som her i Norge folk ser via TV-skjermen, da. Så det er jo litt annet når man ser det faktisk i det reelle livet. Vi så jo også mye av det her før vi dro. Eller det var ikke noe fokus på mikroplastikk den gangen selvfølgelig, men man så jo mye andre elendighet. Men det gjør noe med å komme dit og faktisk se det som sånn det er, da, og snakke med folk som lever midt oppi det og sånn. Vi skal snakke litt mer med dere, Linn Charlotte Klund og Paul Lubbe, men først litt musikk. Vær snill, kom tilbake, min venn. Det er Valkyrien Allstars som synger «Kom hjem». Jeg har besøk av Linn Charlotte Klund og Paul Lubbe, som har vært på jordomseiling og blitt dypt engasjert i tematikken plast i havet. Og «Kom hjem» er vel kanskje ikke det vi skal si til dere, Linn Charlotte. Dere har ikke planer om å komme hjem riktig enda. Nei, vi hadde planer om det ganske lenge, men fant vel ut for sånn halvannet år siden at det er ikke nødvendig å stresse lenger, fordi vi, når vi er ikke seiler, da, så er vi rundt i Norge og holder foredrag om turen og mål og mening bak det. Og det har blitt såpass godt tatt imot at vi tenkte vi bare kunne fortsette med det. Og ja, har bestemt oss på å seile på UBSM-10, faktisk. Det hørtes ganske deilig ut, egentlig. Jo. Ja, det gjorde det. Nå, søndag så er det klart for årets TV-aksjon, hvor pengene går til å bekjempe plastproblematikken i verdenshavene. Og så etter å ha seilt på disse havene, hvilken betydning tenker dere at en sånn TV-aksjon kan ha? Nei, jeg tenker det er ganske stor betydning. Og jeg synes det som har kommet frem da, er at det finnes jo håp. Det er jo ting som skjer. Det er ikke bare den TV-aksjonen som skjer. Vi ser jo overalt, blant annet i Indonesia, som vi har snakket om, som kan kanskje nevnes som versting på en måte. Altså der ser man plutselig at de blir satt opp dunker for kildesortering, eller at privatfolk engasjerer seg. Du har vært med han læreren. Ja, det var på en øy som heter Bandanera. Der var det en lærer som har tatt med plastproblematikken inn i læreplanen faktisk, og begynt å engasjere barn helt fra skolealderen, og satt opp et resirkuleringsprosjekt i landsbyen der og sånn, så... Så selv om vi i dag sier at det er 8 millioner tonn plast som havner i havet hvert år, så kan vi se at det er håp i havet også? Ja, jeg synes hvis man bare skal nevne det hele tiden, så er jeg litt redd at folk kan miste håpet, og at det en eller annen gang tipper, at folk skjønner at det er så ille, men at folk mister håpet, at det er sånn, ja, da er det bare sånn, det har bare blitt sånn. Og så er de med på veien nedover på en måte, lean back and enjoy the show. Det har vi hørt at folk sa, men hvis man får fram at det finnes organisasjoner, at det finnes engasjerte folk jorda rundt, og så et land som Indonesia, de har satt for eksempel militære inn for å rydde opp i en elv, da føler man kanskje litt sånn, ok, andre folk klarer å gjøre noe, da kan jeg være med, og kanskje sammen får vi gjort en forskjell. Jeg har sett videoer og bilder som dere har publisert, og det ser ut som paradis, men selv i paradis så ligger det altså plastflaske på havbunnen. Hva kan vi gjøre her i lille Norge for å forhindre at det skal bli sånn i andre plasser i verden? Vi må jo prøve å forbruke mindre plast, rett og slett. Det hjelper jo ikke å resirkulere i... Altså det hjelper jo på en viss grad, men det er jo først og fremst forbruket som må reduseres, da. Og det er jo sånn, selv om vi kildesorterer, så havner jo ikke alt som vi kildesorterer i resirkulering, pluss at Indonesia kjøper en del søppel fra Europa, så det kan man altså kanskje ha i bakhodet når man kjøper plastemballasje. Det er ikke Kina som kjøper lenger, nå er det Indonesia. Du, når TV-aksjonen er over, så skal dere etter hvert legge ut på mer tur, som vi nevnte. Da trenger dere litt hjelp. Du må fortelle, Linn Charlotte. Ja, vi har akkurat startet et litt større prosjekt. Vi skal ut med en enda større båt, som da har vi mulighet til å ta med flere folk og forskerteam og så videre. Og den ekspedisjonen da, skal gå av stabelen etter planen til høsten. Og da mangler faktisk en navn til den, for nå er vi bare fortsatt i startfasen, og tenkte vi skulle utfordre lytterne til å kanskje komme med forslag da, hva den kan hete. Det skal i hvert fall være Expedition, sånn et eller annet Expedition, eller Expedition et eller annet. Ja, hvor kan de henvende seg hvis de har et godt navn til dere? Det er Amanda Sailing, sailing på engelsk, S-A-I-L-I-N-G, og så er vi ja, på YouTube, Instagram, Facebook, så overalt hvor de finner oss på nett, så er det bare å ta kontakt.
Jeg må jo spørre til slutt. Jeg sa jo i starten at dette var ment å være en romantisk tur, men fikk en bismak. Hvordan gikk det med romantikken? Jo, innimellom så blusser den opp. Det må den jo gjøre når dere har tenkt å være så lenge på tur. Ja, riktig. Det har vært en god prøve for forholdet da. Ja, det er det, ja. Dere får ha lykke til både med turen og forholdet, og takk for at dere var med i ettermiddagssendingen av Linn Charlotte Klund og Paul Libbe. Takk for at vi fikk komme.